Jeg er rørt. Jeg er glad. Og ikke minst så er jeg jævlig stolt, fordi jeg er den jævla homoen. Det å se alle de flotte menneskene gå inn på Stortorvet her nå, og det å se at vi alle er så ulike, men allikevel er vi så like, det gjør meg kjempestolt. Vi har i dag gått i parade, noen for seg selv, noen for en venn, for en nabo, et barn, en tilfeldig person. Vi har gått i parade fordi vi alle er enige om at vi alle skal kunne leve gode liv, uavhengig av vårt kjønn, vår seksualitet og vår identitet. Jeg vil at alle tar seg tid til å se rundt seg, se gleden, se stoltheten, og vite at din tilstedeværelse med et åpent sinn er med på å skape trygghet, selvsikkerhet, og det igjen er med på å gi mennesket en god hverdag, slik et menneske fortjener. Jobben frem imot Fredrikstad Pride har vært lærerik, den har vært spennende, den har vært rørende, den har vært engasjerende, og jeg blir så stolt. Jeg blir så stolt over byen min, over fylket mitt, og selvfølgelig over landet mitt. Tenk alle som har vært med meg i ryggen min for å dra arrangementet i land. Jeg vil takke Quality Hotel Fredrikstad, Pro DJ Norge, Fredrikstad kommune, Park Pixel, Fredrikstad bibliotek, Fredrikstad kino, Taps Fredrikstad, St. Croix-huset Fredrikstad, Fri Østfold, Skeiv Ungdom Østfold, Litteraturhuset Fredrikstad, Norges Handikapforbund, LO i Fredrikstad, Alltid 24, Greenhouse Økomat. Og ikke minst, takk til alle fantastiske frivillige og alle deltakere.